Hallo, hallo alle sammen, Captain Mita her nå, og velkommen til Mindplex. I dag skal vi spille litt mer survival games som vanlig. Jeg må prøve å ta... vi gjør sånn vi sånn at jeg klarer å se. Det var feil plass. Her borte skal jeg. Ja, vi skal fortsette med litt med survival games som vanlig. Sånn, ja. Tenkte at jeg skulle bare gi litt informasjon nå, når vi starter. Det er at, jeg skal avslutte denne TIV-serien, på grunn av at det er ikke noe interesse for den. Det er veldig positivt å se på, og da velger jeg at det er best at jeg bare avslutter. Og andre er at jeg og Epic Fire, Even, altså, det er at jeg og han, vi har spilt inn en liten video fra GTA 4. Grunnen til at ikke vi har spilt inn på GTA 5, det er på grunn av at det har ikke kommet noen PC-versjon enda, men vi kommer til å gjøre det der også. Så vet dere det, så da vil GTA komme på kanalen løpet av uka regner jeg med da. Skal vi se her da. Jeg håper ikke sånn at USB-portene mine bare slutter å funke, for det har skjedd noe en gang før, når jeg prøver å spille det. Nå har jeg faktisk et sverd i begynnelsen, og det er ikke mange ganger jeg pleier å ha det. Jeg må huske å bruke, jeg begynner å bruke C3L når jeg løper. Kjappere metode å spurte på. Skal vi se her, da hopper vi bare på skrå her. Skal vi se her. Tar vi litt da. Og hopp. Her kommer en der nå. Det kommer noen. Skal vi se her da. Så tar vi denne her. Må bare passe på at ikke det kommer igjen her. Kan bare ta is for sikkerhets skyld, så jeg trenger en andre på. Jeg trenger ikke string, så... Og så må jeg spise litt, for den begynner å bli sulten. Åh, iron. Nå skal jeg ta mat. Da tar vi opp, sånn. Da har vi en skystutull, dette er fantastisk. En grei start, tenker jeg. Fiskestangen vil jeg ikke ha, fordi jeg får det aldri til å bruke. Fordi det er så dårlig med fiskestang, rett og slett. Andre ting som var det, var stein. 4, 5, ok. Har vi noe inne her da? Der. Det er bra at jeg fikk med meg denne, så sa jeg at jeg ikke fikk kjeft på at «Åh, det blir tær, det er bare en kiste oppa for deg nå». Ja. Det er så ofte jeg får høre det. Den har litt kompass. Det er en som ikke er så veldig langt unna. Men vi løper bort og er hit, vi. Vi løper bort hit, og så tar vi en kiste som er inne der. Så håper jeg at jeg havner hvert på topp 3, for det er jo det som er målet mitt hver gang. Så går det her. Den trengte vi. Trengte noen av disse her kisterne. Og vi kan ta med denne. Skal vi se. Skal vi se. Oi! Hei! Come on da! What? Nei, slash hub. Slash hub. Åja. Hib hub. Jeg merker det at i dag, jeg kjenner at det er litt sånn dårlig tapere i dag, merker jeg. Men jeg liker ikke å tape i dag, kjenner jeg. Men sånn går det. Sånn går det når man... Masse James... James. Ta det der. Jeg bør kanskje begynne å tenke på å... Snart bruke... Jeg har 1160... Hva jeg skulle si? Jeg vil si coins på en måte da, fordi du må jo betale 2000 for å få den der da. Og det tjener vi på en måte opp med å vinne eller noe sånt. Hvor mange du dreper og så videre. Så ja. Så nå starter vi. Ok, nå braker det løs. Kom igjen. Jeg er klar for å vinne. Ok, jeg fikk med meg en øks. Sånn. Så løper vi denne veien. Ok, vi tar han der nå hvis vi når han, ja.
Kom du opp. Jeg må begynne å bruke C3-en. Der har vi han. Jeg er så noob da med. Kom an. Skal vi se. Der er han. Yes. Nice. Da fikk vi tatt en. Hopp. Jeg har bestemt at jeg skal bli bedre nå. Nå skal jeg bli kjempegod i survival games. Bare her og nå. Skal vi se. Hva finner kiste? Der har vi en kiste. Og så er jeg så noob, og så klarer jeg ikke å treffe. Åja, jeg må begynne å ta på armor. Mat. Fantastisk. Og her kommer vinteren. Jeg vet ikke hvorfor jeg sier vinteren. Jeg tror jeg har tatt for mye Game of Thrones. Skal vi se her. Hopper vi opp her. Allerede 6-7 stykker er død. Kiste, Iron Sword. Det kunne ikke ha blitt bedre. Jeg vil ikke ha den fremme sånn som alle andre ser da. Ja, så god meg. Egentlig like greit fordi jeg tror jeg hadde mistet litt liv hvis jeg hadde stoppet. Sånn, og så... Sånn. Så må jeg nødt til å... Vi hopper bort hit litt. Åh, wow, så noob jeg da! Jeg er så noob! Åh, wow! Come on, come on, come on! Nå skal jeg si at jeg må begynne å snakke litt høyere når jeg sitter og spiller. Jeg må bare brøle ut mat, så jeg kan ta med meg flinta for en gang skyld. Trenger ikke noe av dette her nå. Skal vi se! Bortover her, nå kanskje vi finner noe kiste. Kiste, hallo! Nei vel. Ikke noe, oi. Der legger det litt. Eller jeg fikk sånn lag spike, eller hva man skal kalle det. Det har ikke vært, og her har vi to kiste. Battle of Ochenting, eller noe sånt. Jeg tror vi bare begynner å bruke noe, jeg trenger ikke noe av dette. Jeg kan ha sverd på nummer 1, bue på den, og så kaste den inn, sånn at vi får litt enchant heng. Skal vi se her. 14 er livet. Nei, det er ikke det, det er 15 døde. Sorry. Jeg som ikke klarer å se skikkelig. Oi, der fikk jeg en sånn liten leg spike igjen. Cookie. Alt er greit å ha. Mat. Jeg trenger litt bedre armor, og da er det bare supert. Skal vi se. Hvor er det folk er hen? Det er 9 stykker livet. Drop incoming. Åh nei. Åh, jeg trodde det. Nå trodde jeg at det hadde gått i en felle. Og det hadde jeg heldigvis ikke gjort. Skal vi se her. Er det noen kiste inne her, må jeg tro? Hallo? Ingen kiste, ja vel. Det er en sånn drop da. Åh, der har vi en kiste. Det var faktisk ingen som har vært den. Overraskende nå. Her tror jeg noe som har. Må bare se rundt med. Ingenting, ingenting. Absolutt ingenting. Der er det. Jeg skal ta den. Han. Skal vi se her da. Se nå. Wow! Skal vi se her. Skal vi se her. Og så må jeg bare spise litt. Skal vi se. Kom an, kom an. Du! Der er det.
Han hadde masse kompass. Vi tar av den der. Sett på den. Ta vekk den der. Sett på den. Skal vi se her. Jeg må bare se rundt meg. Ingenting. Har du da noe bedre? Vi må kaste vekk det vi ikke trenger. Skal vi se her. Var det for så vidt noe bedre da? Chain. Hopp. Nei, egentlig ikke. Det var ikke noe å skryte over. Men jeg vil vite hvor han andre sprang i sin vei. Og hva som var i kista. Kan hende at han fikk noe bra, men det er bare 5 stykker i livet. Altså det blir inkludert med, så det er bare 4 stykker i livet. Skal vi se her da. Hvor var det han gikk? Gikk han opp hit da, kanskje? Nei, jeg tror han er her borte. Her er han. Kom an. Kom an. Skal vi se. Yes! Ok, vi gjør sånn da. Jeg må nødt til å ha mat. For nå er jeg sulten. Og så må jeg ta på med den. Var ikke noe mat her? Crafting table. Crafting table. Det er ikke noe crafting table. Men det er ikke bra. Det er absolutt ikke bra. For det er noe jeg kommer til å trenge noe sykt akkurat nå. Jeg trenger mat. Jeg trenger mat. Crafting table. Nei, vær. Bare hold oss unna kampet. Fikk trapp. Følg med bak det, du. Skal vi se her. Hvor har vi crafting table? Virkelig. Virkelig. Åh, dø. Der, kom han dø. Ja da! Yes, vi gjorde det. GG. Yes, folkens. Men da tenker jeg, folkens, at vi avslutter her nå. Og jeg håper at dere likte episoden. Om dere gjorde, så husk å gi videoen en like. Om dere vil se mer, så husk å abonner på kanalen. Så snakkes vi til neste gang, folkens. Captain Meter over og ut. Oh, yes, vi vant.